Velkommen til torsdag. Klokka 09:30. Og her det frokost. Her det frokost. Ja, i form av noen relativt end-shaped baguette i hvert fall. En del påskelig til CS. Det veldig grei de first price baguettene. De smakfulle, de stekes fint. Men de har en tendens til å være litt skjev og skakk, og så triller de av gårde for at de ikke flater under. Det går vel helt sikkert greit. Ja. Men, frokost, og så du skal ha noe annet. Jeg har et par baguetter, og en baguette som er delt i to og nougatti på, en med litt smør og bringebær-syltetøy på. Det blir sikkert knakkende bra det også. Ja. Et, og så kaker vi på igjen. Yes. Jep. Klokka bidde 11:09, og frokosten undergjort. Yes. Det den. Nå har vi en flattpakket frokost på nytt igjen. Nei. Nei. Den kommer i Temu. Nei, gjerne ikke. Posten sin veldig grå farge. Nopp. Veldig grå poser. Sånn. Det pinende posten på utsiden også. Ingen kjenner Norge bedre. Best break. Dere vet ikke om hvor 82 nett det er, men den så. Nei, det har hun tydeligvis klart å rota seg en gang. Ja, posten her fikk vi for noen dager siden, bare glemt av den her. Vi har ikke hatt tid til å åpne den. Nei. Og det er virkelig ikke noe vektig uansett. Nei. Men. Jo. Ja. Du vet ikke nok til at du kjøpt det. Nei. Det ble kjøpt for deg at i stedet for å legge handjekurven, så kjøpt du bare. Så det her har kommet noen dager etter de andre TMU-bestillingene. Ja, noe som er rart for deg at den kjøp nå får i samme pakke og greier. Ja, ja. Du er inne på noe der. Og hvordan i herrens glade dager er dere at teipet der? Jeg tror ikke jeg får opp med den clever-cutteren en gang for det alt. Nei, jeg må telle med en... Nei, jeg har noe utstyr. Ja, det stemmer det. Du fikk den til jul for et par år siden. Ja, det begynner å bli, synes jeg. Ja. Og siden da så har den blitt pin, og det blir brukt mye hvis jeg bare klarer å finne kniven. Takk. Ja da. En pitteliten leatherman. Det er det. Og den steker jeg praktisk, det snart tenk. Handy dandy. Nå skal det jo ses, og det er egentlig ikke lov til å bruke kniver. Akkurat den er såpass liten at det gjør et unntak. Det er bra. Hva er det her for noe? Hva kan det være for noe? Nå er vi spent. Ja, så spent kan det jo ikke være, for det var jo ikke noe jeg egentlig trengte. Ja, vi har pratet om det her tidligere da. Ja. Jeg har den største tiltroen til det her. Nei, spesielt ikke med tanke på hva vi fikk i andre temabestillinger. Ja, nei da. Dette er en vekt. Kjøkkenvekt? Ja, du kan jo ha på kjøkken om du vil. Men det er litt av sånn fotvekt, helt å si. Vekt, kroppsvekt, vanlig... Ballvekt. Nettopp. Som skal bruke noen veldig rare batterier. Nei, det er AAA. Ok, greit. Men greien med den er at den skal også være app-styrt. Eller ikke app-styrt, men du skal få det opp på telefonen og alt mulig sånt. Og dette er fra mann som har stått og hoppet og sprått og kjeftet på at det er en app til alt. Det er en app til absolutt. Jeg har så mye apper på denne telefonen med brukernavn og passord. Og... Det var derfor jeg trodde vi skulle kjøpe en gammel domvekt, alle de som stod på... Med sånn ordentlig god... Ja, sånn som stod på legekontoret før i tida. Ja. Gud. Du så ikke at du er opptatt på tiggeplassen? Nei, det er vel tiggeplassen din. Jeg vet ikke, skal jeg en til? Hvem sin var det? Det var ikke min. Det er en frosk, han er en steikansk grei. Det var min, som har gjort det fra seg. Igjen? Jeg nettopp hadde han på oss. Hørte du det? Ja, ta-ta! Så ble han glad og fornøyd. Pandaen min blir mystisk nok en kjønn når han blir glad og fornøyd. Det blir frosken min også når du sier det. Jeg har ikke egentlig tenkt på det. Skal du gå dit, sette ned og gommel gjøre en greie? For at jeg er ikke den ene som har noe å unbox. Nei. Nei, men la oss flippe kameraet, og så ser vi på det. Ja. Pakke. Nå er det blitt i oktober. Det er det. Den har vært bestilt i september. Jo, jo. For det er høst, og det betyr at, som de sier i Game of Thrones, winter is coming. Ja, det gjør nok da. Ja. Og med vinter så kommer jul. Yep. Men før jul, så er det advent. Det er det. Og de siste par årene så har vi kjørt på med Chili Closing adventskalender. Har ikke du en clever cutter? Ja, men jeg er gammeldags. Du vet ikke hvor den er, det vil du si. Det er en plass. Jeg er godt forberedt. Ja. Men, tilbake til saken. Vi hadde Chili Close. Ja. Og den var grei nok den, men han har blitt stekende dyr. Det skal han ha. Alt for dyr. Og to år på rad var nok. Yep. Så, i år så tok jeg det på meg selv. Aha. Og så har jeg bestilt adventskalender. Det er ok. Sånn,
Jeg vet ikke om han gjør noe hvor å snekke på den her, så at han vet hva det er. Har ikke peiling. Han har ikke peiling. Men. I år så blir det høyt lakris. Lakrits, til og med. Lakrits. Ok, så det er noe en gris inni der. En grisemask. Hva i svarte skal man med det? Vi får ta de på oss når at den tid kommer. Det er en godte gris. Hæ? Det er en godte gris. Hva det er for oss gris? Jeg vet ikke, svanska. Ok, jeg vet ikke. I hvert fall, sånn ser årets adventskalender ut. Fylt med lakris. Yep. Og som en ekstra bonus, så fikk man tilbud på et glass med lakris. Som heter så mye som svensk javlar med to tolle over A-en. Okay. Som skal være verdens salteste lakris. Ender det noe som kanskje er salt i den verden? Yes. Så, hvis jeg får kamera igjen, så kan jo Jørn få smak. Jeg skal smake på det. Hvorfor skal jeg smake på det? For at det er verdens salteste lakris, og du har gått og gnegg om at du ikke finner salt nok lakris. Så når jeg fikk tilbud om å kjøpe en kroke med deres spesial lakris til 50% rabatt, så tok jeg den salteste de hadde. Skal ikke du ha i døret da? Du liker jo salt og gris, du liker ikke søt. Jeg kan få prøve en, men jeg har mistanke om at den er for salt. For salt? Mhm. Mm. Det finnes noe sånn som for salt og gris. Ja. Mm. De er faktisk veldig salt. De er veldig salt. Mhm. Var de gode? Prøv å analysere smakene enda sånn det. Jo, de er faktisk veldig gode. Ja, altså høyt er kjent for å være veldig god lakris. Ja, aldri hørt om. De er svensk. Hva er ikke svensk i denne verden? Ratata. Dodge. Kommer på. Cadillac. Det er alt på de USA. Jo, nei, det var faktisk alt veldig god. Ja. Hva er en halv, kanskje? Ja. På en skala fra 0 til 10. På en skala fra 0 til 10 på det her, for min del. 8. 8? For 8. Dasken. Grunnen til at de får kun 8 er de har prøvd å ha smak på dem, men smakene drukner i alt saltet. Så det er for mye salt i forhold til smaken. I forhold til lakrisen? Ja, ja. Altså i forhold til smaken på lakrisen. Så nå liker jeg salt veldig godt, og det er ikke det. Men jeg vet at de skulle prøve seg på... Jeg vet ikke. Du skjønner hva jeg mener. Ja, flott. Det skulle være verdens salteste lakris. Ja, det kan ikke uttale om. Det kan gå til en idé. Skal du prøve? Yes. Da er det min tur. Jeg er litt skuffet av at det kom i en plastburk. Ja, hva er det da? Jeg tror at det skulle være et glass. Jeg tror ikke det er en burk når det er i krukke. Skal vi se. Den ser salt ut. Den ser salt ut. Er den salt? Du kan sikkert sette lokket på etterpå. Nei, ja, nå har du rett i. Vi har en rotata. Men de er, altså, du kjenner at det er litt saltsmak på det. Sånn som det brukte å være før i tiden. Det var ikke så salt. Nei. Nei, Ratata. Tror du, men det var ikke noe at vi får hjerteinfarkt hvis du bare lukta på den der? Ja, de var salt, ja. Nei. Og det her, det er sånn som hockeypulver brukte å være når man var små. Nei, hockeypulver har aldri vært salt. Det er mer salmiak. Og det er salt salmiak. Ja, nei, det er ordentlig salt. Sånn som dødningeskalla bruker det her. Men nå, det er jo bare søtmasse. Det går ikke an å få tak i salt eller surt. Hvis du vil ha supersalt lakris. Kjøp en sånn? Ja. Yep. Hva tror du hvis man bare kunne få tak i sånn til Norge? Ja, vi har jo det teknisk sett hvis vi bare handler fra Sverige. Neida, du... Hva er det? Du blir helt elendig. På en skala. Det er .no. På en, ja, ja, det er temu.no, Klaas Olsson, .no, .no, biltema. Glem det. Skala 0-10. Yes. Og så tror jeg de får en saks her. De er veldig gode. De er bare litt for salt. Hva er det jeg prøver å si? Og det er den salmiak-salt-greien. Og det er ikke noe. Jo da, men det ble for mye av den. Ja, det ble litt for mye vart for krav til saltsmak. Men... Artig, artig. Ja, veldig artig. Skal jeg prøve mer fra høplakryst da? Absolutt, absolutt. Ja. Ny smak hver dag. Ja, ja. Hvis dere har lyst til å se på adventskalenderen, nå bare vent til advent og se på. Ja. Vi er kommet oss ned og ombord i båten, og jeg skal sprenge inn, for ute var det både kaldt og vått og guffent. Det var det, ja. Ja. Norwegian Navigational Warning
area Narvik ytre vrakbøye light buoy bla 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 is missing. Ennå ikke fått fiksa det. Nei. Nei, nei. Jeg sovna. Lost at sea. Ja. Så, jeg skulle bare slå på den aller først og fremst, og så kan du gå dit. Jeg går dit. Det som vi i utgangspunktet gikk ned i et prosjekt, det har regnet som han, gammel Erik og Ulrik Rønne Tell er løs. Ja. Men det er tatt. Det er tatt. Det er ikke kommet inn i kvalten som jeg ser i hvert fall. Det er tørt. Jep. Så bortsett fra innen plassen, ja, det er litt fuktig. Det står litt rønne vatten her ennå. Forhåpentligvis forlampet det etter hvert. Ja, det vil jeg tippe det her. Hvorfor tatt den her? Hvor lenge brukte du å kaste den? Kuka inn i mellom der, tror jeg. Ja, vi må få ordne den boksen som fremstår faktisk er tatt der nå. Ja. Vi skal ha en boks her. Skal vi klokke der, og så skal vi ha utstyr og belysning og sentralvarmeanlegg og mikro og kanskje så komfyren der også. Nei. Nei vel? Hey, Android is starting. Ja, ja, det må den jo bare gjøre. Ja. Jeg blir ikke å filme på den skjermen, for den blinker. Ja, jeg vet den blinker. Så, jeg kan selvfølgelig ikke veldig forsiktig. Egentlig er det helt annet prat. Jørn skal bare ta seg mikrofonen et lite øyeblikk. For således åpner jakken. For således å kle på seg mikrofonen igjen, og han bare finner ut hvor han skal satt på seg mikrofonen igjen. Jeg vet ikke hva skal mikrofonen. Ja. Det andre ting vi skal gjøre nede, jeg skal ta og... Kobbel den på til internett, yep. Og så skal vi se til å se på at det lastes ned... Oppdatering i høyt og gevær. Jep, for før vi gikk ut i går, så vi nemlig det at her mann, der er mange software-oppdateringer som må gjøres. Ja, yep. Man bør sjekke dem hvertfall en gang i måneden og sånt, om det er noe nytt. Ja, og den har jo daglige oppdateringer med kartdata og sånt, men jeg tror ikke landskapet her omkring forandrer seg så mye at jeg gidder å gjøre det hver dag. Nei. For å si det sånn. I hvert fall, personlig hotspot, eller personal hotspot. Hva er hotspot på norsk? Varmt punkt. Varmt punkt. For trådløst internett. Mm-hmm. Klokka er 12.57. Vi er ferdige med software-oppdateringer. Og det gikk egentlig ganske så kjapt. Jep. Faktisk. Og vi er veldig glad og fornøyde at det er tett opp på taket. Ja. Det er kanskje det vi er mest fornøyde med. Så, vi har fortsatt noen lys som må fikses. Ja. Men vi er ikke i dag. Nei. For det er at i dag er det ikke. Jeg gidder ikke mye å demontere skapet. Nei, vi må nemlig demontere halve båten igjen. Yes. Egentlig så skulle vi ha noen sånne klikklås på alle platene og alt det greiene. Ja. Det er det vi skulle ha. Vi har kommet til å slete i yoghurt. Ja, ja, det er det. Surk. Syt, ass, bass, klag. Ja, men i akkurat dette tilfellet så har du lov til det. For det er at hjelpes med, vi har demontert mange ganger der. Nope. Men nei, i morgen da, får vi se. Vi får se. Vi skal se om vi klarer å mote oss opp til det. Vi var egentlig tenkt oss en tur ut på skyen i dag, for i dag var det veldig, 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 veldig fint. Men, jo, altså det er jo fint. Nei. Det er det jo. Hva? Det... Det er blå og selvfølgelig trøy, men det er ikke noe båret og noe sånt. Ja, men vi er jo kommet på den tida på året, der Anne har mye å gjøre. Det er det, men vi har jo mye å gjøre ombord i båten også, så vi skal jo spille der han spiller han og... Har ikke mer noe sånt? Ja. Vi trenger ikke gjøre det i dag. Det er en hel masse annet jeg må gjøre. Vi kan gå på den igjen, vi kommer oss hjem. Klokka er blitt 17.36. Rattata er kommet seg midt i veien for å gå denne tradisjonsrikketuren, men hehe, jeg klarte å snikke på fyr. Her står du. Her står jeg. Her er det middagstid. Her er det middagstid der. Og det er noe helt annet enn ombord i båten, for i båten var det kaldt. Ja. Her er det relativt temperert. Ja, det var kaldt nok med Moloen. Ja, det var da. Jeg sa vi skal få den skyen. Vi kan ha det med bastoen i gang. Du likte jo så godt at den med bastoen hver gang. Ja, altså, det er koselig da også. Vi får se i morgen. Vi får se i morgen. I morgen, men ikke i dag. Nei, jeg tror du er tull. Ja, men dag, uansett, hva er det vi skal ha for noe? I dag skal vi ha burgerer. Yes. Ekte, klassiske hamburgerer fra Grillstad med ødelite grann kalkunbakon på toppen. I mozzarella sticks, altså. Så du har sparet det beste til sist. Jeg trodde det var den chili cheese burgeren som var det beste. Det er også løkring. Så alle tre er like gode? Ja. Så det er jo det. Det er jo det, ja. Hvordan skal vi løse det? For da trenger vi to poser til. En med sånne. Nei. Jo, det har vi jo. Det holder med en pose til behør. Ja. Her blir det for lite, så kan du få litt pomfri. Nei, det vet jo at det holder. Men uansett, hvor lang tid har du på med?
20-25 minutter. Ok, skal vi kake på hvordan vi spør da? Ja. Eller nei, for du hørtes ut og du var i tvil på det. Ja, så hvis vi husker da. Vi er jo profesjonelle YouTuber da. Ja. Eller, men da glemmer vi ikke vi av film. Nei, ikke det vi kan. Vi kake på den igjen. Yes. Klokka ble 18.02. Yes. Jep, og middagen kom seg på bordet. Den gjorde så. Og på TV-en så har vi nå lignet opp med 6 Days, 7 Nights. Yes. Med han som... jeg tror han er en sånn intergalaktisk traveler eller noen innretninger. Han Harrison Ford. Ja, nettopp. Og eller en skattejeger. Ja, og da også. En hel masse annet. Arkeolog. Arkeolog? Jeg tror han er en arkeologist. Nei, det er en arkeolog. Som bedriver arkeologi. Ja. Det er for at engelsk-norsk. Så er det rett at det er her. Trenger ikke å line han opp, han er automatisk. Oi. Hva er det du har begynt å ugle på maten min for? Nei, jeg mente ikke det er en sånn stemme. Nei. Skulle ikke høre så nøye etterpå hva jeg sier. Du, han har noen fantastisk... Det viskassen han har er veldig, veldig stor, og så er det veldig, veldig hard. Det er veldig, veldig søtt. Er det det? Jo, en dyd. Ok, han skal være hard. I hvert fall, det vi skal ta gjør er å et, se der. Og så skal ikke vi gjøre så mye mer i dag. Nei. For dagen er mer eller mindre godt. Ja. Ok, rett og slett, skjønner vi et kos til. Vi tar rett og slett bare å kakke på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.